pappa har den lille busken. Du har med deg et eksemplar her. Ja, den planten heter jo prikkperikum på norsk, og den har jo en lang folkemedisinsk tradisjon også her i landet. En av de egenskapene som man nå blir mest kjent for, det er jo de beroligende eller mildt depressive, antidepressive egenskaper som denne planten har. Og det har jo vært gjort en rekke flotte kliniske studier både i Europa og i USA som viser at det er veldig god effekt av denne planten. Men hva slags stoffer er det i den som virker? Man er ikke helt sikker på hvilke stoffer som egentlig virker. Jeg mener at hypericid og hypoforin kan være de ansvarlige, men det er sannsynligvis et til meg her nå. Den er jo litt sånn høstvissen da, men halv meter høy. En gang hadde den gule blomster, har jeg hørt. Den har veldig kraftige gule blomster. Det som kjennetegner den er jo bladene, som er to blader som står stikk motsatt til hverandre på stilken. Og hvis en holder disse bladene opp mot lyset, så vil en se at der er akkurat som prikker. Ja. Og det er i de prikkene en har virkestoffet stort sett, og det er på grunn av de prikkene den også kalles for prikkperikum. Ja. Nå skal man begynne å lage piller og tillate salg av dette også i Norge, men kunne jeg tatt med meg denne busken hjem og stappe den i kjelen og kokt te på den, og liksom, hvis jeg var litt urolig i aften? Kunne vel kanskje ha gjort det, men jeg tror jeg ville ha valgt et litt nyere eksemplar enn akkurat det som vi kan plukke ut nå. Ja. Men det en gjør er jo å plukke bladene og tørke de, og så laver en ekstrakt av det. Men mengden da? Ja, av disse bladene, som sagt, et par-tre gram. Par-tre gram, ja. Tørka blader, ja. Er den mengden. Kan man få i seg for mye? Det kan en. Og det som også er tilfelle er at noen av disse her komponentene kan forårsage utslett, kløe, og det kommer av at stoffet er sensitivt for UV-lys. Okay. Og det er en spesielt sett også på dyr, men det kan være også ubehagelig for mennesker. Men ikke noen farlige bivirkninger vel? Det har vært registrert noe på uterus på dyreforsøk, så derfor så anbefales det absolutt ikke for gravide, for eksempel. Akkurat. Men tror du denne naturpillen som etter hvert kommer, kan erstatte noen av de preparatene som legene skriver ut mot depresjoner? I Tyskland og i USA så mener de absolutt at denne planten kan ha en god effekt sammenlignet med mange av de nyere, mer sterkere legemidlene som brukes mot depresjon. Men det er jo spesielt mot mild depresjon denne skal være veldig bra. Og om kort tid så åpner landskapet seg, så for flere enn Ulf Lundell, da blir det altså mulig å både krydre med johannesurt og spise pilleversjoner mot lettere depresjoner også i Norge. Tusen takk skal du ha, Berit Smestad Paulsen.